Da jeg var 2 år gammel, ble pappa verdensmester. Drømmen min er jo en dag å bli like god som pappa. Det hadde jo vært kult å bevise at man kan følge fotsporet og kanskje gjøre det bedre. Det er jo liksom det jeg vil. Det er jo drømmen min.